Ja, president. Jeg tillater meg å stille følgende spørsmål til samferdselsministeren. Også i regjeringens budsjettforslag for 2011 er prosjekter på Bergensbanen nedprioritert i forhold til tidligere fremdriftsplan. Dette gjelder særlig dobbeltsporet Bergen-Fløen. Bergensbanen er en av våre mest trafikkerte regionstrekninger, men potensialet er stort for mer gods og persontransport. Bergensbanen 4-2020 har lansert en plan for å komme ned i 4 timers reisetid mellom Oslo og Bergen innen 2020. Vil statsråden støtte en slik målsetting og arbeide aktivt for det? Statsråd Magnhild Meltveit Kleppa. Jeg er kjent med initiativet fra Bergensbanen 4-2020. Og jeg er glad for interesse og engasjementet for å få et raskere og bedre togtilbud mellom Oslo og Bergen. Når det gjelder prioritering av dobbeltspor Bergen stasjon-Fløen, viser jeg til at det i proposisjon 1 S 2010-2011 er gjort greie for at det videre arbeid er avhengig av signalressurser og nytt signalanlegg, og at den videre planleggingen skal ses i sammenheng med den planlagte utvidingen av Ulriken tunnel. Når uvisse om valg av signal- og sikringsanlegg på Bergen stasjon-Fløen er avklart, og Jernbaneverkets ressurssituasjon innen signalkompetanse har blitt bedre, legger jeg opp til at prosjektet skal videreføres, og at oppstart vil bli vurdert i forbindelse med 2013-budsjettet. Når det gjelder prioriteringer mer generelt, er Bergensbanen den banestrekningen som har hatt høyest prioritet innen vedlikehold de senere årene. Det arbeidet vil holde fram og medvirke til at banen vil få en god standard med bedre driftsstabilitet i togtrafikken. I 2010 er det gjennomført ekstraordinært vedlikehold, sporfornying for om lag 160 millioner kroner på Bergensbanen. Midlene som ble frigjort fra arbeidet på Bergen stasjon-Fløen, er brukt til å holde fram med planlegging av Ulriken-tunnelen, i tillegg til styrka vedlikehold på Bergensbanen. Det er bl.a. fjernet flere saktekjøringer de 2 siste årene. Det er også gjort en rekke mindre investeringstiltak i rassikring, sikring, ombygging av planoverganger, med m.a. nye kulverter og gangbruer og utskifting av bruer. Jernbaneverket holder også på med et viktig arbeid med utbedring av fjernstyringen på Bergensbanen. Videre pågår det en omfattende ombygging av Voss stasjon for å bedre tilgjenge og trygghet på stasjonen. Jernbaneverket deltar ikke i arbeidet som ble gjort i regi av Bergensbanen 4-2020, men har også som målsetting på sikt å legge til rette for kortere kjøretid på Bergensbanen. Jeg tar sikte på å komme tilbake med mer konkrete forslag for å korte ned reisetida ytterligere på Bergensbanen i forbindelse med neste nasjonale transportplan 2014-2023. Da håper jeg òg å kunne være mer konkret om framtidig reisetid mellom Oslo og Bergen. Representanten Halleraker til oppfølging. Ja, takk. Takk for svaret, president. Jeg konsentrerer meg litt om godspotensialet i det videre. I NTP så forespeiler statsråden at det skal bygges inntil 14 nye krysningsspor, eller forlengelser, på Bergensbanen. Det skulle bli noe sånt som 1,4 krysningsspor i året, eller inntil 3 ved utgangen av neste budsjettår. Så vidt jeg vet, er det kun ett krysningsspor som er planlagt, og det er på Gjøvikbanen, som jo er en del av Bergensbanens godstransport, det er riktig. Men her er det også problemer knyttet til et sikringsanlegg. Ser ikke statsråden at hun er alvorlig på etterskudd i forhold til lovet utbygging av krysningsspor på Bergensbanen, når hun nå utsetter Bergen-Fløen igjen, og at dette gjør at man ikke når målsetningen om å få mer gods over på bane? Statsråd Meltveit Kleppa. Jeg er som representanten Øyvind Halleraker genuint opptatt av å få mer gods over på bane. Jeg var nylig på Ofotbanen, fikk der demonstrert nettopp hva dette ene krysningssporet ved Straumsnes har betydd. Faktisk en dobling av godskapasiteten på Ofotbanen. Så er det slik at dagens regjering har styrket jernbanebudsjettet med bortimot 70%. Og jeg tror Halleraker kjenner også vel nøye til at øken i 2011 er på nærmere 14%. Vi ligger føre Nasjonal transportplan når det gjelder vedlikehold og fornying.
Ut ifra det som ble meldt, eller avdekket i vinter, så var det høyst nødvendig. Men jeg har fremdeles, som mål å gjennomføre NTP også når det gjelder krysningsspor. Representanten Halleraker til oppfølging. Ja, takk, president. Jeg takker igjen for svaret. Jeg hører svaret og registrerer at man altså ligger alvorlig på etterskudd allerede. Høyre har forsøkt å hjelpe regjeringen litt i den politiske tenkningen med å lansere en rekke forslag og fremtidsrettede politiske løsninger som går både på organisering, finansiering, endring av planregime, og alt dette stemmer altså regjeringspartiene imot. Vi har også fremmet et velmenende forslag om en handlingsplan for nettopp krysningsspor, for å hjelpe regjeringen og partiene der over fra festtalene om mer gods på bane til operative grep for å få dette til. Men også dette går altså regjeringspartiene imot. Man henviser til NTP og en strategi, og her er man altså på etterskuddet allerede. Når vi ser at målene glipper, vil ikke da en forpliktende handlingsplan, som vi jo har på veldig mange andre områder innenfor transportsektoren, også være en god løsning som statsråden ville kunne støtte? Statsråd Kleppa. Jeg takker for velvillig hjelp fra Høyres side. Så må jeg jo understreke at de debattene som har vært i forhold til planregimet, har jo medført at f.eks. Oslo-Ski nå blir planlagt ut ifra en delvis statlig plan. Det var en fryd å sitte med berørte kommuner og høre at dette kunne vi være omforent om der. Og så er det faktisk litt når det gjelder krysningsspor, at der foreligger det en plan inne i Nasjonal transportplan, så der er det ikke nødvendig med noen egen plan. Men det som er helt avgjørende, det er faktisk å ta situasjonen år for år i betraktning. Og når både Schenker og Posten i løpet av vinteren, enda flere enn de, flytta godset sitt over på bil fordi det var manglende framkommelighet på Bergensbanen, så var det helt nødvendig med vedlikehold og fornying òg der. Og så skal krysningssporet komme etter hvert. Det kan representanten være helt trygge på, president.